I intervjuserien med ordførerkandidatene i Storfjord, så turen i dag kommet til Miljøpartiet De Grønne. Jeg på tur utover Vestersiden og har en avtale med han Kasper Holmen, som MDG sin ordførerkandidat. Vi skal møtes på Sandhjørneset, og det blir spennende å høre hva MDG i Storfjord står for. Nå jeg på hjemmebane, så passer bare fint. Ja. Ja, her går jeg en gang i uke, så. Et nydelig område. Ja. Her er det flott. Du stiller som ordførerkandidat for Miljøpartiet De Grønne. I hvert fall på første plass på liste har jeg sagt ja til, så. Ja. Tenker ikke akkurat så veldig mye på at jeg er ordførerkandidat, men det er vel det man er når man er øverst på lista. Ja, ja. Ja, samarbeidet mellom MDG, Høyre og Arbeiderpartiet, det gikk i vasken etter ganske kort tid. På grunn av... Ja, det gjorde det. På grunn av denne utvidelsen av snøskuterløypa. Ja, vi hadde jo laget en politisk plattform som gjorde at vi sa ja til å fortsette det eksisterende løpet. Så var det, kan vi godt i MDG godta at vi har skuterløypa. Det er greit. Men vi ble enige med Høyre og Arbeiderpartiet at vi ikke skulle ha nye løyper. Og den ble jo brutt allerede etter et halvt år. Så det var vi litt skuffet over. Ja. Hvorfor er det så viktig å begrense motorisert trafikk i naturen, synes dere i MDG? Det er jo fordi at alt levende liv har jo en verdi. At man må jo tenke på at, alt i naturen skal ha en verdi. Og en del arter blir ødelagt av for mye motorisert ferdsel. Ja, dere skriver på Facebook etter denne skilsmissen at det er mange, også skuterfolk, som er mot at løypenettet skal utvides. Hva slags belegg har dere for det? Nei, det vet jeg ikke. Nei? Nei. Er det bare noe dere antar, eller har dere en begrunnelse for det? Nei, det eneste jeg vet er at det er veldig mange... Jeg går jo veldig mye på tur i fjellet, og går mye langs skuterløypen, og jeg opplever de fleste skuterkjørende som fornuftige folk som kjører langs løypen. Og så er det jo en annen som kjører utenfor løypen, men jeg kan jo tenke meg at veldig mange de bruker skuterne for å komme seg ut i naturen, og driver det enkle og gode og fornuftige friluftsliv med isfisk og sånn. Og det ser jeg som, det har jeg ingenting imot. Så at det er mange som er imot å utlegge naturen med masse løyper, det kan jeg godt tenke meg stemme, men jeg har ikke noe belegg for det. Nei. MDG er jo også for vindturbiner til havs. Og, ja. Hva er det som er bra med det? Det er jo fordi at det sannsynligvis, uten at jeg kjenner så veldig mye til, at det er mindre ødeleggelser på havbunnen enn det ville være i en sårbar arktisk natur langt på fjellet. Men de som, jeg vil jo tippe det, men jeg vet ikke. De som bruker havet mest, fiskerne, de går jo sterkt imot det her med havvind. Ja, jeg er jo ikke noen ekspert på det med havvind, men jeg kan jo tenke meg at det må være området ute på havet der det ikke er. Der det ikke foregår fiske og gyting. Men det vet jeg ikke. Nei. Kjenner ikke så mye til det. Begrunnelsen for å bygge så mye vindmølleområder, det er jo at vi får underskudd av kraft i tida som kommer. Men nå har jo NTNU funnet ut at med å oppgradere eksisterende vannkraft og så satse på energiøkonomisering, så det er ikke behov for vindkraft i det hele tatt. Nei, det er akkurat det som MDG sier, akkurat det samme, at det er jo, vi fører jo all den kraften som vi produserer ut av regionen. Så det er ikke sant, man skal jo lage svære felt for oss å tjene masse penger, men det er ikke de lokale kommunene som får inntekten og se så mye til kraft. Så ja, det er helt flott. Ja. Så det er nødt til ikke å produsere mer kraft når kraften renner ut? Nei, det er jo
det skulle vært en mye sterkere statlig styring av kraften, etter min mening. Ja. Nei, så derfor går vi også imot de her storstilte utbyggingene som er planlagt i Storfjord, for det virker som at det blir veldig lite igjen av kommunen. Ja. Så der er MDG klar på at dere går imot vindkraft i Storfjord? Ja, de som er planlagt nå, de her er gigantiske, men vi er ikke imot vindkraft heller. Småskala vindkraft, kanskje på områder der det allerede er bebygd fra før av, og ikke minst som ikke går imot reindrifta. Mm. For den ser vi i MDG som sterk i Storfjord. Ja. Bevare. MDG går jo også inn for norsk EU-medlemskap. Og hva vil det føre til av positive endringer for Storfjord? Ja, nå har jeg jo lest en del om det. Det er jo blant annet landsmøtet nå i slutten av uka, og dette skal jo opp der, og det blir et av de store stridstemmene. Jeg vet at MDG er delt der. Delt. Så det kommer til å bli et stort tema. Nei, hvis du spurte om min mening, så er jeg faktisk akkurat lik som en vanlig MDG-er. Det er jo tenkt like mange fordeler for som mot, så jeg har ikke noe sterkt verk. Det er egentlig det samme for meg, hva de kommer til å gå med på. Ja. Eller gå inn for. MDG er jo også sentralt for å liberalisere narkotikalovgivningen. Hva er så positivt med det? Nei, det er jeg helt imot. Jeg støtter den. Du støtter ikke den tanken, nei. Nei. Og det er jo helst de unge i partiet som er. Ja. Du ser jo også unge Venstre, for eksempel. Det er jo veldig for, og det er akkurat likt. Så. Ja. Så det er nok det første og fremst de unge. Så. Men at man kan gjøre noen ting med dagens lov, det kan man gjøre, men stort sett så vil jeg ikke ha så veldig mye oppmykking av. Ja. Selvforsyningsgraden i Norge er bare sånn ca. 40%. Ja. Hva kan gjøres i Storfjord for at ikke folk skal svelte ihjel hvis det blir krise og mat? Det der er noe som jeg er veldig opptatt av, og det vil jeg si en av mine kjepphester. Jeg tror Storfjord har veldig muligheter for folk som har lyst til å dyrke seg sin egen mat. Og når vi tenker på Storfjord som ligger i nabokommunen til Tromsø, så tror jeg at om 10-20 år, og hvis Storfjord greier å gjøre de rette grepene, kan bli en veldig attraktiv kommune for folk som er lei av bylivet, bompenger, blokker, støy og bråk, og kommer til Storfjord og dyrker sin egen mat. Men da må Storfjord kommune ha så god økonomi som at de kan gi støtte til de som ønsker å støtte det. Så derfor er jeg helt enig med det som Hågil sa på intervjuet, at å få orden på kommuneøkonomien må være en av de største oppgavene. Mm. Men det ser ut som de er på rett vei nå. Og slik at man kan bygge opp en buffer, et næringsfond, et disposisjonsfond som kan gi støtte til de tingene som man ønsker stå for. Mm. For noen år siden så skrev Ragnar Nilsen, Roma professor ved Universitetet i Tromsø, han drev og forsket på distriktskommuner, med spesielt fokus på Storfjord og Porsanger. Og på den tiden så skrev han i boka han har gitt ut, at det var 50 gårdsbruk på Vestersiden. Ja. I dag er det ingen igjen, så ja. Utviklingen går den samme veien. Ja, stemmer det. Ja. Hva kan man gjøre med det? Nei, det henger jo litt sammen med det som også er grunnen til at jeg stemmer på MDG. Vi kan ikke bare forbruke så mye av jord, altså at alt skal ta og lønne seg. Ikke sant? Du kan ikke ha et gårdsbruk og leve av det hvis du ikke har 300-400-500 dyr. Det er litt vanskelig, men vi må skal vi fortsette å ha en jord som vår generasjon etterkommer kan leve av, så må vi dempe vårt forbruk. Ja, for noen år siden så var det en svenske som var gift med en dame fra Thailand, som drev med grønnsakproduksjon inne på Stubeng.
Och han hette Holmgren. Ja, det husker det där. Ja. Och han sa det var ett Eldorado på västersidan. Mm. Och den fick det till. Och restaurangägaren i Tromsø, de stod ju i kö för att få tag i produkterna hans. Ja, det stämmer. Så Västerstena är ju ett fantastiskt område i så måte. Ja, och också de andra dalarna, Kittdalen, Signaldalen och Kibotndalen. Ja. Ja, hur ska vi leva vid Storfjord i framtiden? Nej. Nej, vi kommer inte tillbaka till den tiden då alla hade två sauer och en ko och fiskar. Det går inte, men jeg tror faktisk mulighetene for Storfjord er veldig gode, i og med at det kommer til å komme en bølge, tror jeg. Jeg kaller det for en grønn bølge. Vi ser det i mange andre land. Tenk i Tyskland så er det mange fylker der som regioner som har 20% til det grønne. I Frankrike har 10-15%. Du får en bølge i Norge også der folk ønsker å gå litt, trekker seg litt tilbake også. Så nu lockar ju kraftproducenterna med batterifabriker och datacenter och ammoniakproduktion. Är det det vi ska satsa på i framtiden? Nej, det syns inte vi ska satsa på kort och gott. Du har ju bakgrund som lärare och skoledebatten har ju gått ganska hett för sig nu i det sista med sammanslagning av ungdomsskolan. Ja. Hva tror du er best for ungdomsskoleelevene? Er det å være sammen på en skole, eller er det å ha hver sin lille skole i hver sin bygd? Jeg støttet jo i 30 år den lille skolen jeg gikk opp på Elvå, men det var jo en barneskole. Det er litt annerledes når det er en ungdomsskole. Når det gjelder den debatten, så er vi i MDG veldig delt, som resten. Altså. Det er både fordel og bakdel. Jeg var i kommunestyret i november og var med og tok avgjørelsen. Og da sa jeg, da husker jeg sa det, at jeg er veldig i tvil hva som er rett. Mm. Det er mange gode argument for oss å bevare noe, mange gode argument for oss å flytte løv. Men det var jo to ting som gjorde at jeg stemte for å legge ned, og det var det at det var dårlig økonomi. Man tjener noen millioner på det, og så tror jeg at når det er såpass små trinn som jeg forstår at det er på Kibotn, så er det altså trivselsmessige ting å komme sammen med litt større elever. Mm. Det er større sosiale, større gruppe, det sosiale, det må veie opp. Hva blir MDG Storfjord sin viktigste oppgave i kommende periode? Nei, det er jo for det første må vi få flere som er opptatt av de her grønne verdiene som vi kan dele for, og det er også å tenke litt alternativt, ikke bare tenke på å kjøpe nye ting hele tiden, og så prøve å få litt... Hadde vi fått flere inn i kommunestyret, så kunne vi ha fått en litt større innflytelse. Ja. Nei, det er jo akkurat det, men hva som er saken vi skal jobbe for, det er for å si, kommuneøkonomi må jo være veldig viktig nå å få orden på. Hvis ikke du har et lite overskudd, som jeg sa, med et næringsfond og disposisjonsfond, så får du ikke styrt det dit du har lyst til å styre. Men der kan jo skatteinntekter fra vindkraft komme kommunen til gode. Det er mulig, men ja. Du vil ikke satse på det allikevel, da? Ikke de som er planlagt. Jeg er som sagt ikke imot vindmøller, men ikke de her store, gigantiske, og langt vekk fra langt vekk fra folk. Ja, hva med eiendomsskatt? Det er jeg for. Ja. Og jeg tror også veldig mange MDG er for det. Hvorfor det? Nei, det er jo nettopp fordi at for det første har jo de fleste kommuner det, og for det andre så kan de som har, stort sett de fleste som har, det var at det er rar som gikk, ja. Så kan jo, ja, så det er med, og vi trenger mer penger i kommunen, som jeg sa. Mm. Ja, nå har MDG Storfjord en representant i kommunestyret. Hva er målet for neste periode? Vi har jo egentlig et mål om å få inn to. Det har vi. Men det ville vært ganske fantastisk. Jeg tror ikke så veldig mange andre små kommuner i Nord-Norge får to. Men vi kan jo ha et mål i hvert fall.
Ja. Det er lov å drømme. For noen år siden så hadde Arbeiderpartiet rent flertall i kommunestyret, og SV hadde tre, så vidt jeg husker. Nå er SV radert helt ut, og Arbeiderpartiet blir det støtte hjul for Høyre. Hva synes du om den utviklingen? Nei, jeg har egentlig ikke vært så veldig opptatt av de her tingene her. Ikke sant? Med partipolitikk har jeg holdt meg utenfor helt inntil at det grønne kom for noen år siden. Så det har ikke så veldig mye. Nei, jeg har ikke noen mening om det. Nei, så det ble det grønne for deg når du først begynte å engasjere deg i partipolitikken? Ja, fordi at jeg er blitt spurt, jeg har jo bodd her nå i 40 år i Storfjord, eller mer enn det også. Nesten hvert eneste periode som blir spurt av forskjellige partier om å stå på liste. Og det er ingen som har passet, for jeg ser positive ting med mange partier. Noe av det fine med det grønne er at vi er veldig brei. Vi har fra ytterste venstre til Fremskrittspartiet. Så vi kan støtte alle. Og jeg har absolutt en lær i begge sider. Ja. Absolutt. Mm. Ja, hvor mange medlemmer har dere i det grønne nå? Det siste var at vi hadde 17 eller 18 betalende medlemmer, og det er faktisk noe av det høyeste i Troms, har jeg hørt. Vi har faktisk mer betalende medlemmer enn i hele store Senja. Den første visjonen som MDG sa, som de har faktisk skrotet nå, det var at vi lover ikke gull, men bare grønne skoger, den liker jeg veldig godt. Og det, for meg så er det ligger alt som MDG sier.